I denne videoen så skal vi se på to oppgaver. De to første oppgavene på høst 2013 eksamen i R2. Og dette er den første videoen i en serie der jeg tar alle oppgavene på dette oppgavesettet. Da begynner den også sånn vanligt på denne høsteksamen her. Oppgave 1 er å derivere, den andre oppgave er å integrere. Så nok så standard som en kan regne med kommer i en eller annen form. Den første her, hvis jeg ser på den her borte, så ser jeg den kan skrives som et produkt av to faktorer der begge er altså funksjoner av x. Så når jeg da skal derivere av x, så bruker jeg da produktregelen. Og den sier da at u derivert ganger v pluss u ganger v derivert. Sånn. Jeg utfører denne. Den derivert av 5x. Så deriverer jeg cosinus x, som jo da er minus sinus x. Og så får jeg 5x. Dette kan jeg skrive som 5 cosinus x minus 5x sinus x. Jeg tror ikke det kan forenkles noe mer. I oppgave B så skal vi se på en brøk som skal deriveres. Og da kan jo dette skrives som u delt på v, der både u og v er funksjoner av x, og da er f derivert av x lik sånn. Det er brøkregelen for derivasjonen. Så da skal jeg altså derivere sinus 2x. Da må jeg bruke kjerneregelen, sånn at jeg får den derivert av kjernen, ganger derivert av sinus, som er cosinus. Og så skal jeg la sinus 2x stå, og så får jeg en derivert av x, som er 1. Der er x i andre, og dette er altså lik. Ja, det var vel nesten ikke mulig å skrive det annerledes. Der. 2 cosinus 2x minus sinus 2x del på x i andre. Vi hopper rett på oppgave 2. Og her er det to integral. Et bestemt, altså med øvre og en nedre grense, og et ubestemt integral. Vi går på den første her, og denne er nok så lett å antiderivere direkte, så vi skriver det inn her. For det første totallet kan jeg ta utenfor her. Og så får jeg e opphøyd i 2x integrert. Det blir 1,5 ganger e opphøyd i 2x. Nedre grense 0 over 1. Sånn. Og nå kan jeg jo gange inn her, får jeg 2 ganger 1,5 her. Så da blir bare e opphøyd i 2x 0 til 1, sånn. Og da setter jeg inn øvre grense først. Da får jeg e opphøyd i 2 ganger 1. Så trekker jeg ifra innsatt nedre grense, e opphøyd i 0. Som er i andre minus 1. Sånn. Oppgave 2, da er en funksjon der jeg må bruke det vi kaller for delvis integrasjon. Her er igjen dette to produkt. Og så bruker jeg en produktregelen baklengs, og så kommer en til det vi kaller da for delvis integrasjon. Og da får jeg, hvis jeg kaller den for u, og den v derivert, så vil da
være lik u ganger v minus integralet til u derivert ganger v. Altså her skal jeg ha kun funksjonene, og her skal jeg ha omvendt som jeg hadde her. Og da begynner vi her. Her skal jeg bare ha 2x. Antiderivert av e i x-te er bare e i x-te. Minus. Og her får jeg i alle fall, jeg kan holde 2 utenfor, og så får jeg x derivert. Da er altså 1 ganger v, som fortsatt er i x-te. 2x. Når jeg integrerer kun e i x-te, da får jeg bare i x-te, og så får jeg en konstant c, siden dette er et ubestemt integral. Kanskje en kan faktorisere den. Da får jeg x minus 1 pluss c. Altså, dette er helt standard oppgave, som nesten alltid i hvert fall har kommet på eksamen i R2. Noen derivasjoner og noen integrasjoner. Så da kan være greit å øve på, så får jeg med seg en god start og de poengene.